Hva syns du? Jeg vet ikke. Det hadde valgt et pent bilde. Ja. Det var pent. Men det var ikke henne. Nei. Jeg tror ikke det finnes et eneste bilde som kan vise hele henne. Hun slo til meg en gang. Fordi jeg dytta lillebroren hennes ned i stund. Det husker jeg. Ja. Og så sto hun over meg mens hun sa sånn, se deg gjøre det en gang til. Og så sa hun ikke noe mer. Men uka etterpå var vi bestevenner. Ja, hun var sånn. Da Anton klapp meg i rumpa, så kjørte hun hodet hans i veggen så han fikk hjernerystelse. Og dagen etterpå sto hun på døra hans med sjokolade og kort. Ja, og ballonger. Det hadde jeg glemt. Ja. Hvem faen slo hjernerystelse på fyr? For så å dukke opp på trappa hans med ballonger. Og Anton hadde sagt til alle at han hadde ramlet ned hestbakken. Ja! De går. Jeg håper ikke det finnes et eneste bilde som kan beskrive noen av oss.